Ærede president, nylig la Statistisk sentralbyrå fram rapporten «Forecasting demand and supply of labor by education». Den viser hvordan etterspørsel og tilbud vi har for 20 utdanningsgrupper, og hvor de her sammenlignes. Det fremkommer ikke spesielt overraskende at vi har et klart behov for flere fagarbeidere om vi skal kunne møte fremtidig vekst og ta i bruk de mange mulighetene vårt langstrakte land tilbyr. Samtidig bekreftes også trenden om at stadig færre uten fullført videregående opplæring får innpass i arbeidsmarkedet, og viser derfor med tydelighet behovet vi som samfunn har for å nettopp lykkes med det 13-årige skoleløpet. President, en av vår tids største utfordringer er derfor å redusere frafall i videregående opplæring. Og det er beklagelig å se at statistikken fra gjennomføringsbarometret i år, for andre år på rad, viser en nedgang i antall ungdom som fullfører videregående opplæring innen 5 år. Og med de siste nedslående resultatene fra PISA, friste minne, i sentrale fag som matematikk og naturfag, er det mye som tegner på behovet for en ny kurs i utdanningspolitikken, når vi alle vet at frafallet starter mye før enn i videregående skole. En av Høyre-FrP-regjeringens fremste mål er å realisere kunnskapssamfunnet. Da må vi som politikere prioritere de tiltakene som gir størst effekt, og vi må sikre at elever som starter på videregående opplæring får med seg nødvendige grunnleggende ferdigheter fra grunnskolen. Tidlig innsats og lærerløftet til regjeringen er helt sentralt om vi skal lykkes i å skape en skole hvor flere fullfører og består. Men vi må også sette inn tiltakene der vi vet at de gir størst effekt. Og i videregående opplæring velger om lag halvparten av vår ungdom yrkesutdanning. Mange dyktige ungdom, men likevel fullfører altså bare 15% av årskullet med en yrkeskompetanse. Hvert år står altså 6000 elever uten læreplass, samtidig som vi vet at hver tredje bedrift vurderer å ta inn en lærling. President, det er derfor svært gledelig at vi endelig har fått en regjering som tar grep og starter en skikkelig satsing på yrkesfagene. I tillegg til lærerløftet, som får en stor betydning også for videregående opplæring, får vi nå en etterlengta ekstra satsing på tilskuddet for bedrifter som tar imot lærlinger, samtidig som vi også får etableringstilskudd på 50 000, som et viktig bidrag i å få flere av bedriftene ned fra gjerdet og inn som lærebedrifter. I tillegg styrkes ordningen med yrkesretting av fellesfagene, slik at vi faktisk får 900 flere lærere i fellesfagene med en etterutdanning og yrkesretting av de. Praksisbrevordningen styrkes med 10 millioner som en anerkjennelse til det ordinære utdanningsløpet ikke passer for alle, samtidig som man kan ta fagbrev senere, sammen med vekslingsmodellen som styrkes med 5 millioner og åpner for at flere kan få en mer yrkesrettet og praksisrelatert utdanningsløp. Og ikke nok med det, men styrking av hospiteringsordningen medfører at flere lærere og skoler kan få oppdatert sine kunnskaper om det siste innenfor yrkesfagene de underviser i. President, budsjettprosessen de siste ukene må ha vært en krevende øvelse for de rødgrønne. Først etter å komme til opposisjon velger de å springe etter satsingen på blant annet lærere og yrkesløftet til Høyre-FrP-regjeringen. Under finansdebatten ivrer de etter å fortelle hvilken gal retning dette budsjettforliket nå tar landet, hvilket kaldt samfunn som skapes, for å springe etter nøyaktig de samme skolesatsingene, med ett unntak. For president, det blir særdeles merkelig at det de rødgrønne ikke velger å prioritere, er nettopp noen av de tiltakene rettet mot de som står bakerst i køa for å få seg læreplass, og viser dessverre hvor langt det står mellom ord og handling hos enkelt i denne salen. Høyre-FrP-regjeringens satsing på lærlinger med behov for særskilt tilrettelegging viser hvilke partier som ser enkeltmennesker og legger til rette for en skole hvor flere får muligheten til å fullføre og bestå. President, vi har fått en regjering som vil bygge tillitssamfunnet. En regjering som vil bygge samfunnet nedenfra, som har tillit til enkeltmennesker, lokalsamfunn, og som vil realisere potensialet langs vår langstrakte kyst. En regjering som bygger kunnskapssamfunnet. Norge kan aldri konkurrere på lønn. Derfor må vi bygge tillitssamfunnet hvor ting løses på lavest mulig nivå. Vi må bli et kunnskapssamfunn hvor alle bidrar med sin fagkompetanse, slik at vi løser ting smartere, bedre og mer fremtidsrettet.